Om jag går över 3 gånger 3 minuter. Ringen klar, første runde. Han 18 år og har boksa 8 ordinære kamper. Trenes av Robert Vanstad, som følger ringen her, og Øyvind Heggan. Han har gull B30 Boxcup 2014, gull Ulfan Open 2014, og han har også gull I nybegynnermesterskapet. I det røde hjørnet, Erik Grong. Vi klar for andre runde. Seconds out.
ser til blå hjørnet. Ole Petter Vangstad fra Gran Bokseklubb. Han trenes av Kjell Sørum. Har 18 kamper og 17 år. Han har også vunnet gull i NM Ungdom i fjor. I det blå hjørnet, Ole Petter Vangstad fra Gran. Siste runde nå. Du har jævlig fullkroppen. Du har 17 år. Du har Ingen klar for tredje og siste runde. Sekunds av. Da har vi fått avgjørelsen i en tett og god match. Gullet går med dommerstemmen 3-0 til Ole Petter Vangstad fra Gran.